Det pågår en stille revolusjon. Du ser den ikke, men tingene rundt deg er i ferd med å bli smart. Klokka. Kjøleskapet. Koblet sammen i et digitalt økosystem. Men det er ikke de fysiske produktene som forandrer seg mest akkurat nå. Det er forholdet mellom dem. Kommunikasjon, styring og varsling. Gårsdagens nyvinninger kom på samlebånd. Morgendagens innovasjoner er usynlige. Teknologer i Trondheim går foran i arbeidet med å gjøre verden trådløs. Selskapet Nordic Semiconductor designer morgendagens samfunn og får tingene dine til å snakke sammen. Den trønderske bedriften har utviklet smarte løsninger siden 1983, og leder an i den trådløse revolusjonen med over 2 milliarder solgte databrikker. I løpet av få år vil millioner av ting være koblet opp mot det usynlige nettet. Teknologi som er så avansert at det hele virker enkelt. Folk fra 43 nasjoner arbeider hos Nordic Semiconductor. Mennesker fra hele kloden trekkes til Trondheim for å gjøre verden trådløs. Byen og selskapet er en magnet på spisskompetanse. Nordic utvikler teknologien som knytter verden tettere sammen, og finner nye løsninger der andre ikke kan se dem.